Nå skal det bli spennende å se nå da, etter denne siste helgen her I vogna. Da var det Trang Fødsel som spilte på fredagen, og så var det Blue Café som spilte på lørdagen. Og se her ja, her ligger det et eller annet, ja det en sånn spillliste og ting da, og låter. Åh, det Blue Café sine låter, ser jeg. Det var helt fantastisk å høre på dem også. Nå skal vi se da om det noe nytt. Så her ja, her da Blue Café. Så, så tøff tegning. Det kanskje en Lars Endrerud som har tegnet den der altså. Og det var jo så innmari fint med en Per Strand som var med. Han varmte opp og så spilte den sammen med dem. Etterpå. Vet du, det noe av det vakreste jeg noen gang har hørt. Og her har han, Jan Øverland skrevet sin autograf. Og så skal vi se bare på jakt etter Trang Fødsel. Ja, så her. Ja, jeg rett og slett sette inn den der spillelista og plektret av De Lillos inn I rammet, for jeg synes det var for gærlig at det bare skulle liksom bare tape opp da. Der Trang Fødsel. Jippie! Herlig altså!